Kirkens Bymisjon har jo som hovedoppgave å hjelpe folk. Og da når vi da fikk muligheten i Hønefoss via TV-aksjon, så var det en naturlig ting at vi faktisk satte i gang. Ja, velkommen inn i kaféen. Dette er jo da kaféen og serveringen her nå. Så har vi jo alt der, alle kakene er laget fra bånda. Så nå har vi 80 sitteplasser inne og 80 plasser ute. Vi har jo sagt hele tiden at vi skal lage verdens beste kafé. Verdens beste vaktmestertjeneste. Ikke for å selge de beste kakene hennes, for det gjør vi også. Men fordi at når vi lager de beste kakene, så får vi den beste arbeidstreningsarenaen. Og det gir oss en kjempemulighet til å kunne få lov å skape et miljø. Og kaféen her på Hønefoss, det er suksess. I tillegg så har vi andre og tredje etasje, som er til møter og konferanser og sånne ting. Så vi har eget avdeling for fri, barn og familie, hvor vi følger opp barn og unge og innsatte. Inn der inne så har vi vaktmestertjeneste, hvor vi har to ansatte og mange deltakere. Vi har lenge hatt lyst til å starte opp på Hønefoss, og vi har vært så heldige og fått helt fra starten av at Sparebank 1, Ringerike og Hadeland, de stilte opp med midler og ga oss en start for at vi kunne kjøpe inn utstyr. Vi er veldig glad for denne kaféen som vi har fått til her på torget. Jeg er suveren. Ja. Hvis du skal si det i en setning, hva er liksom det beste av å være her? Jeg jobber med folk. Du kjenner ganske mange her på Ringerike, gjør du ikke det? Ja. Jeg gjør det, men mange har blitt kjent med her også. Etter hvert. Så hele opplegget er å få folk ut i jobb. Det er jo plan A. Få folk videre i livet, rett og slett. Det er blitt en ny møteplass. I byen sin. Skaper liv på tøyde. Ja.